Du sitter og låger med den lighten, så tror du det svir litt sånn da når man må det gjøre. Da har han vel hentet flere gromlige rydder, men da får han bare av noe enda, så vekser det ut etter. Skipper og matros på broen, og en gammel frakteskute underveis til noen små øyer ytterst på norske kysten. Skipper Hilmar og matros Magnar hilser morgenlyset med en kruttsterk kopp kaffe. Kaffe lager i veggen alt etter så det behovet. Det er ikke alltid en hokser på meg, så det er trøst jeg kjør. Nei, det går bra. De er på vei ut til de karrige øyene lengst ute på vestlandskysten, der Sognefjorden møter Atlanterhavet. En gang var det mange frakteskuter som vestfrakt. Nå er det bare den igjen i hele Sør-Norge i fast rute. På sommer eller på en lysårstid så er det jo virkelig fin plass å være. Ikke noe stress, du styrer fra A til B. Og vet, der skal du være, eller der skal du, sånn er det. Og det er sjelden i hvert fall at det dukker opp noe uforutsett. Selvfølgelig kan det jo skje da, men stort sett så går dette her på skinner og kanskje. Er du matros på fraktebåten, ja, så blir du kjendis her på kysten. Alle vet hvem Magnar er. Han med skjegget, sneipen og når ruskeværet setter inn en gul sydvest. Det er så mange slags oppdrag som venter en gammel frakteskute på hennes vandring. På en av naboøyene står en sliten svenske og venter på hjelp. Det er bra, sant? Ja. Ja, ok. Da vil jeg komme meg ut. Jeg vil ikke være med på når de heiser han over. Skynder meg ut. For selv ut hit, med bare noen få kilometer bilvei, når kravet fra Brussel om EU-kontroll. Og da er båten god å ha. En gang til øyen og nå tilbake igjen. Før det hadde vi en stor Nissan Patrol som vi hadde store problemer med å få opp på båten her på disse, med disse selene. Så da lovet vi at neste bil skulle ikke være like tung. Så nå har vi en liten søt en og lett å få ombord. Det er viktig å passe på at du ikke skader deg på noe vis. Så kanskje stroppene kommer borti, kanskje, og river av speilen, og riper i latjen. Og han står og kikker opp på skrevet. Dette var fiskerbondens rike. Det store havet og noen små åkerlapper og en liten buskap. Fortsatt prøver noen få å holde jordbruket i gang her ute.
Leif Anders Færøy er helt avhengig av frakteruten. Nå skal han sende tre okser til slakt, hvis han bare kan finne ut hvor dyrene har gjemt seg. På Buskøy, et par nautiske mil unna, driver 90 år gamle Ingeborg sin veslebutikk, som hun har gjort i 73 år. Og varene har alltid kommet med båten. Det er noe slik sånn til jul og til påske, da gir vi dem gjerne en sånn påse med godt. For det er det jeg har vært greie med oss. Det er voldsomt kjekke karer vi har hatt hele tiden. Både på denne båten og på de andre båtene som var før. Det er noe helt sikkert. Det er alltid noe å se frem til. Neste båt med nye varer. I Bergen gjør mannskapet seg klar til neste tur. Det er meldt dårlig vær, og lasten må sikres ekstra godt. Han har nå hent et par baller kornialer lagt seg opp på siden, men ikke sånn av brødlagt. Vi har kunnet plukke det opp etter, og det var like fint. Skipperen har litt andre ting enn været å uroe seg over. Fremtiden til frakteruten er usikker. Ja, det er slik som for vår del nå, angående båten, så har vi kontrakt i cirka et år til. Da. Og hva som da skjer etterpå, det vet jeg ikke, da, men jeg håper jo på at jeg får sett det utover det, for jeg synes det er litt tidlig å sette seg i stedet enda. De er på vei mot det travle farvannet rundt oljeanleggene på Mongstad og Stura. Trafikksentralen må få beskjed om at de kommer. Dette er kystens travleste veikryss. Føye trafikk, veistfrakt, hagekjære, vikinges. Føye fjord, det er mot dem. Feil. Det var vestfrakt. Vestfrakt, feil, vet jeg. Ja, det var meg som var inn på det. Fra Hagefjære til Vikingnes. Ja, vestfrakt, det er mot deg. Takk for det. Med et mannskap på bare to er det mye å passe på. Og titlene blir fordelte. Hilmar er skipper, maskinist og av og til matros. Og Magnar har minst like mange stillinger ombord. Men uniformene ble vist aldri kjøpt inn. Men det er ikke en god kuling, det er ikke verre. Men det kommer, det har jo øka nå siste time i den gode del. Det kommer nok. I slikt vær lar selv to drevne sjøulker middagen være. Det får greie seg med en røyk. Nei, jeg pleier stort sett i oppsettet da til vi kommer over da havstykket vi kommer i roligere farvann. Nei, det er en jokstad som står opp med den andre som blåser litt her på dørken alle sammen. Det er jo noen da som er svolt, men kan en plass ikke skjøre. Ja, det er vestfrakt, god dag. Vi er på tur bort under til deg, og vi har en palle til Bulandet. Skal jeg ringe ut og høre om at jeg kan hente den der på Værlandet på Fergekaja, eller har du noen bekjennskaper som kunne ta seg av saken? Nei, vi har ikke lyst til å gå ut om heller, det er telt, ikke svaret til det. I dette været vil Hilmar helst unngå turen til den ytterste av øyene. I stedet får han en lastebil til å hente varene på Fergekajen lenger inne. Det er ille nok her. Vesteplassen har det, det er jo Værlandet, Fergekaja på Værlandet, eller nord i havnen, der er jo ofte sjødrag.
Så da blir det noe, bare holde seg godt under gaffelen, og så la det stå til. Det er ikke noe annet å gjøre. Nei, det er noe ofte på lukk og fromme, de greiene. Da. Det går mot kveld, og stormen har lagt seg. Og inne blant holmer og skjær finner de en lun havn for natten, og tid for litt huslige sysler. Han lager mat, og han vasker opp og steller de greiene der, så det er et av mine privilegier at jeg slipper. Men Magnar har også sine privilegier. Som kokekyndig matros er det han som bestemmer menyen ombord. Jeg spør noe så ofte spør om det er greit nok, eller at han har et annet ønske. Og hvis skipperen ikke er fornøyd med menyen? Da vet han at alternativet var ikke nok. Ja, jeg er stolt av seg. Jeg har hatt det seg i nyårsaften 71. Av at kan det hende at det er noe som fletter det til meg også. Morgenstellet er over, og karene er klare til å kaste loss igjen. Nytrekt kaffe på morgenkvisten i det vakre øyriket. Kan en garvet sjømann la seg rive med av naturopplevelser? Det må være om morgenen igjen da, der kommer sand og ser solen komme opp. En time i stolen her, det er jo ganske vanlig, og da ser han jo mye av. Han vil filosofere over ting selvfølgelig. Så det er jo fint det, å være på sjøen på båt når det er fint vei da. Det er litt vest for loven, dette. I alle fall veitrafikkloven. På Lågøy er det til sammen 200 meter grusvei, en bil og egne regler for veiavgift. Veiavgiften er går til Lågøy vel. Ja. Ja, men det var en fin ordning. Jeg går an og spør om ikke du betaler. Eller? Nei, jeg holder grus på vei. Ja. Ja, så det kan jo bli mer eller 3000 kroner. Det kan jo bli mer enn 3000 kroner i året. Ja. Du holder veien skjøl. Ja, det lytter du. Ja. Da mener jeg at da får jeg heller betale til meg selv. Ja. Så ringer du når du kommer opp under med last. Så. Det er greit, det. Det går bra. Ja. Ha det. Ha det. God tur til byen. Takk. Ja, god dag til Leif Anders Færøy. Hallo, ja. Det er Færøy som ringer. Ja, jeg skulle sende noen okser i morgen. Hvor tid er du her? Hallo? Ja, vel. Men hvor tid er du på Færøy nå? Ja, jeg hører deg. Nei, det er datt ut. Nei, mobilalderen har ikke helt nådd ut hit til øyene. Men Leif Anders gjør seg uansett klar til å levere oksene neste morgen. Det er to med bjølle. Så det skal være lett å høre hvis det er i nærheten. Men det høres ut som at vi må gå litt langt i dag.
Det var bare det å finne ut hvor dyrene har gjemt seg. Øyen er stor, og her finnes ingen gjerder. Så i dag hadde jeg lurt meg litt. Det begynner å bli mørkna nå, men vi må ha noe vi er på rett vei, så da går det nå hjem. Vestfrakt, god kveld. Vi er på tur nord til deg nå. Vi er, ja, kvarter ti i søvra. Nei, kvarter. Ja, sånn, kvarter 20 minutter. Da ser du oss i alle fall. Ja, ha det, ja. Det er ikke med lett hjerte Leif Anders sender av gårde de flotte oksene sine. Kom her og sett fast. Siste reis. For 50 år siden var dette et vanlig syn langs hele kysten. Sjeldnere nå. Men for Leif Anders er dette eneste løsning. Uten fraktebåten, ingen går. Øyas eneste bonde tar farvel med oksene sine. Og Hilmar ønsker velkommen ombord i det som noen ganger kan ligne litt på Noas ark. Tre okser med dådyrøyne er de første utvalgte denne gangen. Og flere firbeinte venter på tur. Sauene på Hiserøy har stilt seg fint i kø til et lite krus med Hilmar som reiseleder. Det meste vi har hatt, det var vel 76 sauer vi hadde, sauer og lam. Det er jo det meste vi har hatt. Det, jo, det går jo greit når det er, som sagt, det er fint vær på deg, og så står det jo bare på dekker og har ikke noe ned. Hilmar er ikke redd for litt saueskit på dekk, selv om det blir ekstra jobb med en hel buskap ombord. Men snart har Vestfrakt gjort unna sin del av jobben. Inne på fastlandet er det andre som overtar. Magnar setter i stedet kursen mot Buskøy. Der er det en som venter på nye forsyninger. Hvor mye har vi her nå? Så oppdager de at det ikke er varer til Buskøy. Her må det ha skjedd en feil som mannskapet ikke ror over. Hilmar gruer seg litt for å komme tomhent, men bestemmer seg for å gå inn for å undersøke hva som har skjedd. Og så kan de jo handle litt samtidig. Nei, de har ikke det. Det var ingenting til dere i dag, altså.
kom ikke kurven i dag, for jeg lærte skoene heller i dag. Ja, forrige gang på samme måte. Ja, ja, ja. Da du bare ringer og kjenner jo av, så tar vi dem med på onsdag, så det er greit. Ja, jeg kommer til senere med en gang, jeg har etterlyst og varme. Ja, ja, ja. Men, nei, det var ingenting. Vi så ikke på skur også. Nei, det så ikke noe. Men det er så på skur og det andre kontroll på oss. Ja. Så det var ikke kommet. Jeg vil bare vente en hel dag, både på kjøt og litt og hvert. Ja, ja, sånn er det. Jeg må ha litt sjokolade hos deg i dag. En firkløver og en prøve. For svinne lever 14. Takk skal du ha. Vi får vel vandre videre og videre, så du får ha det godt. Etter et langt liv her ute i havgapet vil ikke Ingeborg høre snakk om at frakteruten kan bli nedlagt. Da har jeg i alle fall forskutt at enten får de bygge vei til oss, så vi, for det hette så vi skulle få værende med bil. Da får de bygge vei til oss, eller så får de komme med helikopter. Og der har jeg forskutt om, og der har Stig i avisen også at jeg har uttrykt meg om. Jamen det er sant, det er jo ingen annen måte å få det på. Å begynne å ro etter som vi gjorde i gamle dager, det blir ikke gjort. Ja vel, nå kaster jeg løs. Nei, god kveld. Hvor du er henne, skal vi komme i stedet. Hvor henne er, skal vi se, jeg ser ikke deg. Det er der, man fører opp igjen der, ja. Ja, jeg må se hva jeg får til. Ja, bakom fjallet. Hva klemmer du med Ingvar? Hva klemmer du med Lindel? Lindel! Yes! Svare opp, Lindel! Solund Verft skiller seg fra de andre stoppestedene. Hallo. Du må lære meg noe her. Her er det like mye støy og tempo som i hele resten av øyriket til sammen. Men etter stillheten på de andre øyene er det bra med litt liv å leve. Selv vinsjen gir god lyd fra seg når den nærmer seg smertegrensen på 2 tonn. Bare hive oss løse, det er ikke noe annet å gjøre. Nei, det er ikke noe herfra, så er det ikke... Hvor langt er det fremme i hekken på? Du har en meter å gå på. Ja, en meter? Ja. Ja. Vi får se. Du får hive i gang, du og hive dra oss ut. Vi skal bakke litt grann, og så... Ja, ja. Så prøver vi da. Du blir litt kjendis her ute når du er matros på fraktebåten. Og særlig hvis du har en dobbeltgjenger på reklameplakat. Magnar liker seg i rampelyset. Er det fisk i kveld? Jeg har ikke feiling. Jeg vet ikke om han har ringt heller. Han var litt dårlig vei. Det pleier å være nask og ring. Han er jo så jævlig galt. Han er så voldsomt galen på soppdretten, men han liker godt å fiske opp hvor grei. Det var det gøy. Det var det gøy. Da kommer det, så jeg ringde til går, ja.
Rolf Trovåg skal snart overlate butikken til sønnen sin, og han håper på at varene fortsatt skal komme sjøveien. Slik de har gjort i hans tid og lenge før det. Men jeg er mye glad så lenge denne lasteruta her går, for ikke bare for vår del. Vi kan få det over land, men vi har andre som vi må tenke på ute i kommunen som bor på øya og uten veisamband. Så jeg vil håpe at dette her varer. Sjøveien og oss, det er tingen. Har du mer? Melk, ja. Åja. Tar du den da til slutten? Tenk å bare strappe på raffen, det var bra. Ja! Var sikker, Bert. Det går bra. Det går bra. Han, ja. Det var resten, da. Jeg tror det blir bra når hun får det trar. Jeg tenker jeg blir fornøyd da. Ja, da. Hun trar og blei. Kjempegreie. Ja. Ja, da. Nei, det er ruske tid nå, vet du. Ja, det er høsten. Det må regne med litt og kvart nå. Ja, det må da. Vi har jo vår skånet tid. Vi har begynt i forrige veke. Ja. Kikker jeg på. Det var fint å sitte i Turkey her, jo. Ja, det var det vel. Til kom du etter, da? Kom etter lørdagen, og så var det rett på rekefest på Tvorneset. Åja, her så i går. Ja, så kom vi her til søndag. På vei inn til Bergen. Enda en runde er unnagjort. I morgen skal de laste nye varer og sette kursen nordover igjen. De vet at det alltid finnes noen der ute på øyene som ser etter fraktebåten og venter. Så er det liksom at en gjør noe kanskje for andre. De er fornøyd i henne enten noe, kan jeg si. Det er jo litt kjekt da. Få tilbakemelding på at den gjør en jobb som jeg bruker. Du kan også få dette programmet som podcast. Det er gratis, og du kan se programmet når og hvor du vil. Mer om det finner du på nrk.no/podcast. I denne serien neste torsdag er det Vassendgutane det skal handle om. Redaksjon 1 nå straks om kvinner og mammapermisjoner. Jula har kommet til